Tid kristne som øya bøten. Tid av avbyrd av tøymon at tid ikke vysa dem og ikke læra deg. Gant. Det Harry Potter, Lord of the Rings og Narnia. Det okkult. Og det en satans lign at hatt og hatta ombord Jesus, og her Satan, hekk bla bla bla. Da det fullt okkult om tingon, og gante, at du skal forstidla der hatt Jesus. Og så åpna det, og så vet det ahoa fyrir okkultum og sånn myskun tingon, og så først du vujare til andre ting, Lord of the Rings, og så kanskje vujare til Harry Potter, og mer ting. Hatta til at du er lærer til bød, og åpna til fire? Hva heldur Herren om det? Damer Herren om det? Det damer Herren ikke. Ta i Paulus prætika i Efesus, så vender de her, og det er en øye okkulter bøyer åpenbart. Og i gjerningen av apostlene Nøyjan. Vi leser fra Achan. Og mange som tro komo og jottavo, og sundu som nagerer, det vil si åpenbære, de betro, eller jottavo som synder, jottavo som nagerer, det som heter gjort fyrir. Mange av tøymon øysene som brukte dollar full kinstur, førdu bøker sunnar saman, og brendu ter framme fyrir öllum mannun, og tar talt og viri av tøymon, og funnet til 50.000 stykker av silveren. Det var nekko penger ta. Så mektig han vaks godsår og sikrai. De tåg mot evangelion, de tro av Jesus, de var rønnsai, og så var det her, da dollarfotla de hadde brukt, det vil si gantur. Curious arts, dollarfotl, kinstur, dollarfotl, okkult, gantur, Harry Potter, Lord of the Rings, Narnia og alt det her satans brasi her. Hatt har ikke heima tja kristne familjen. Hatt har ikke heima i kristne bøkhandlen. Det burde ikke pjøst, det burde ikke være nøyet å sagt det. Man kunne tro det var innløsende, men det det ikke det. Tog at ui tøyene lukka som ein okkult vekking. Alt det okkult det kommer framatur. Og jøkken kvært, og jøkken Hollywood, og jøkken townlodgen, som oppe i tøyene, og folk lusta som jeg vet tøy, og vaska seg ikke gods åre, og fylltja vi tøyarandan, og så koma ting, og det skal løydes for tryggvande, men så det øysni ui tøy, og jeg sånn her, og hatt det okkult. Hva heldur du god heldur, og hva heldur du han føler, holde anden av kjensler? Hva heldur du han føler det at tid som tryggvande vysa til grabøtnen, Harry Potter og Narnia og anna tøylukt, som underhalt? Jeg vet at jeg var vurst inn i kjeltene. Ikke Harry Potter, men Narnia. Det ikke Kristi. C.S. Lewis var ikke en sannur frelstur mevor. Han var en katolikker og i skapen. Han sier til at han gjorde sånne synder for en preste. Og det var ångast en klaran frels og vittnesbord fra honom. Og så skriver han halv og kultar bøker
som ikke renser Guds folk, men som får Guds folk at åpne seg for det okkulta. Hva er det for en fyrer? En satans tjenere. Jeg trykker ikke på at C.S. Lewis var himmels. Jeg trykker til han støyger i helvete disse løtu. Han har ikke vært satt Guds bad, det trykker jeg ikke på. A lære Guds folk gant, nå Satan har brukt han. Vi tar ikke å lære om god fra sånn bøk og filmen, så fantasi, sånn fantasia, fabler. Det har vi ikke lære om god fra, vi lærer om god fra Bibelen. Og folk legger ikke i Guds årlanger. Ikke utan det okkur spennende, okkur munch, okkur søtt, okkur kittlande, okkur som ferdig å føle seg godt. Men sånne ting som sier hva gode damer og ting som er alvorlig og som skal tekka til ettertakter og minnes til og hatta damer god ikke hatta herma i heldur, du veist. Nå, det er det ikke høyre, og det tåra pastorene ikke at servera for deg. Og i det daglige, så støyter man seg av mens man høyrer og man ser, man snakker med folk. Så høyrer man til at man damer Harry Potter og Narnia og Lord of the Rings og bæra ting og pjasser uilaten klæger som, hva betyr det her? Nå hadde skolen som Harry Potter tjekka. Ja, men Harry Potter var en gandakadler. Og skolen som Harry Potter tjekka var en gandaskole. Nei, og at vi kommande mennesker skal øydesføre være en tryggvande folk. Altså, jeg ble så sjokkeret over, altså, jeg ble mer kjettere enn jeg kan. Og ørskjumlaver, altså, jeg vet ikke hva jeg skal si. Altså, jeg må huske om det ut for, så ikke det Arne overhøver har fri at hos om det. Men hos om det må jeg. Og de som lurt etter meg, de skulle så få høre det. Og da vet jeg det vel, at gode damer ikke gant. Og ganta kallar finnast. Funnes står fyrr, ja, finnes Satan, ja, han finnes. Finnes så Satans kraft, ja. Og da finnes det andar. Funnes står Jesu tog i havs og funnes fyrr, så finnes det enn. Og det som sier der til at det ganger fyrir seg en okkult vetjing, ta jeg sier vetjing, så må jeg til at det kommer framater. Nekvastane og i Bretland og Amerika og erastane her heksaskolar, og jeg har hørt det. Du må bare tenke mot ordfyr, jeg kan ikke finne det atter, men jeg hørte det for en 2 år siden, det var en som avdukket i Narnia, og han siterer i en av frelsta kono som hei og som fyrr var en heks, men som var blitt omvendt og frelst. Og hon sier til at medan hon ble tidsen lukket som og lærte til hon eldre heks, nekkar unga koner altså. Og det var tvungen lesnavur at lesa Narnia tja C.S. Lewis ta du lærte til heks. Og de visste hver var hver. Han som tid sier vera, hans nær verdagan Jesus, han tog til tæra suttja når han egentlig Lucifer. Hvordan kan samme personer i en film være begge Jesus og Satan? Det han ikke. Hvor skulle vi bruka nekka som stilla seg mitt i middelen, nekka som heksun damer? Hvordan skulle vi kunne dama til?
og kunna bruka det til nekka som helst, utan bara hvis vi løser det til at avduka myrskursens rydje. Skal det lære okkur nekka om ljósens rydje? Sjálvandi ikkje. Tid som har åpnet okkur fyrir Narnia og Lord of the Rings og Harry Potter, tid vittløyt, tid har åpnet okkur fyrir okkultum, båskapen og kreftun, og de skulle vende fra tøy. De skulle vende fra tøy og brenna det, og fatla og knæ for Jesus og gjotta til gra synd. Leviticus til 3 Mosebøk, Leviticus 19:31. Gai ikkje etter tøymon som hava velkunnuar andar, man kan også sagt fjellkunnu andar, familiar spirits, det er teit som ser seg bedre en båskap fra dem deg, men det gjør det slett ikke. Det hava en eller annan det som gjør det her. Gai ikkje etter tøymon som hava velkunnuar, was det teier besett? That have familiar spirits, det vil si at det hava en uysar, det er besett. Oi heldur søkje etter gandakallun, til å være dalkair av tøymon. I Herren godtykkara. Så du, kjem du undra til her på nekra måta, så dalkast du av tøy. Det rett av vi som Guds folk, og vaska Jesu blod, og full av halv andan, dalka okkon, og lukkas svinga mittel bæg ryggjene? Så er det tid som gjør det her. Det er ikke rett stat vittekon. Jeg personlig evist oi tøymen som kunne gjøre det her, og kunne fortelle det vi bare en kalden ansikte. Jeg evist oi om en slutt menneske nekker til å være frelst. Helt ærlig, til livet og alle for ikke lov for godt, til lever borste fra gode. Til lever ikke i ljøsen. Ja, hva er det så? Det er frafattelig. Leviticus 26. Og tann sal som snur etter slukun som hava velkunnuar andar, og etter gandakallun, til å fære hårande etter tøymon, vil enta seta mot anlid og i møte tog salene. Herren vil sette seg i møte der. Kanskje det tog god virka så fjerde fra der. Hver god? Ja, du fyllt Satan. Det er det som du skal konfronterast vi og innsutja. Og brenna skrample. Jeg vil enda sette mot anlite møte til salene, og vil skjere han av borster ur falskje hans. Det vil si, Guds folk her, gongur du etter sånn her, fylgjer du etter velkunnen andun spiritistun, og gandakvadlun, men hvordan fylgjer du tog? Ja, vi har vært bergtidsen av tog, vi har lesa det, vi har hittet tog, vi har eta slukan film inn, og dama det, og elska det. Sånn elskar du Satan. Og fremur Satans rydje. Og det er godt tryggvande folk du er så, ha? Nei, du skal vende om til klotte. Du vill løyta stakkal av vatte. Edla kanskje omkant du frelst. Det er det som er alt. Edla frelst du. Men hvordan båskapen der mellom pinsanar, og nekvastan mellom babsanar? Koma det i syndane, være det verlig endurfødt og frelst, få det brøtt liv, eller fortsitter alt bare?
Allt fortsätter bara att det skulle bara, och nu är det tidsen med Jesus. Ja, har vi det? Okej, han säger mig det. Och han ber mig be efter sig. Han spurgade om jag ville ha Jesus, och han säger det så gott. Jag säger ja. Och så är det. Att det vanten. At loja folk inn og taka det inn, og utan at det verlig det endfødt. Og i stedet for prætika det således at folk kom i synda nei, og de av sånne frivilja gjata seg, og en bønnermøte eller en vittnemøte, eller bekjenna seg, frivilja. Og de sier vi til, han Jesus, eller han, jeg har ikke møtt jo han, jeg vil ikke fri ved han. Ja, så det hent. Så det hent. Så snart ble jeg frelster. 26. januar 1946. Og en bønnermøte i det samme sømnen, det var bøn, hjertet for at benka så, jeg var størst kattlavur, og fra min egna hjerte, tåg jeg møte Jesus. Og sannført om mine synd. Jeg sa til at jeg var en fortapt syndare, så måtte komme til Jesus, vi måtte synd. Særlig det dreier som synd. Og jeg måtte få mine synd avvaska, og vende om og fylke Jesus. Da ble vi frelstur, da ble vi endreføtter. 17. kong 21. Vonska Manasse. Manasse var en vantur kongur, og har hva skriften sier han gjør det. Hvor var han vantur? Jo, og han fikk sånn affære i jøkken elden. Det var nekka som du brukte å ta. Eller at det geng i jøkken elden. Men det var fyrir målokk, det var fyrir Satan. Og gav ansett til tøyen. Gav ansett til horoskopet. Hoksa det. Det var ikke kult. Og brukte runagandaner. Og fekst vi velkunvar andar og gandakallar. Harry Potter. Han virka i mikla vonsko i aksjon herrans til at tyrra han til fyrstnis. Alt dette her var mikla vonska i aksjon herrans, og til at tyrra han til fyrstnis, hva er det? Øste han opp. Det øste han opp. Hvordan vi tar, øser du god opp? Du som hever en kristna baukantel og sele Narnia, øser du god opp? Paul Jakobsen, sele du en Narnia, så skal du kallas omvendingar. Det er hva du skal. Du skal brenna det lortet, og djevast vil seljas lukt. Det er litt kjøpettium seg ut det. Fyrir åpne kamera. Det er veit at du selta det lortet her. Og smiley face Austin. At det er totalt falskt. Det er hva det er. Det er fullkomlig utan kompass. Det er så starblind og gautrykk til alle fleste i det. Alt er bare, han sier seg for trygg, han nevner Jesu navn, og alle damer da. Men man er totalt kritiskur. Joyce Meyer også, og ser det som en heks. Og det dreier bare om penger, som falken. At du skal leve ditt beste liv, og hava det så godt, og det tøymelige, her og nå. Det er Det framløyer hyper-egoister, at det ikke er Guds verk, at det er Satans verk. Det skal du høre fra mer Paul Jakobsen. Pastorer og løvsens år. Her som jeg aldri stod i min fautat i løvnen. Det er en falsk møgnighet.
Matteus 12, fra 22. Ta var førdur til hansara øyn, heltidsen av en djevle, blindur og malleisur. Og han grødde han, så mykje at han blindi og malleisur beit helaie og sa. Og alt falskje var offæri og sier, ikkje hessin sonur Davids? Men da fariseerne hørte til at søtte tøyr, hessin felaien kastar ikkje ut djevlar, utan vi Beelzebub, prinse djevlarna. Og Jesus kjente hoksaner tørra og sier vitt tøyr, hverst kongadøme, sunderdalt imot seg sjálvun, vil først til øyengar. Og hverst stavur eller hus, sunderdalt imot seg sjálvun, skal ikkje standast. Og Satan kastar ut Satan, han sunderdalt imot seg sjálvun, hvordan skal ta kongadøme i hans standast? Og vi Beelzebub kastar ut djevlar, vi kvarjun kasta bøtten tikkara tøyr ut. Tøy skulle tøyr vera dømarar tikkara. Men jeg kastar ut djevlar vi anda Guds, ta kongadømme Guds komme etikon. Eller annars, hvordan kan øyn fære inn i huset til en sterske manne og rena åkner hansara, utan han fyrst bindi inn sterske mannen, og ta vil han rena hus hansara. Han ikkje vimmer imot mer, og han ikkje savnar vimmer, spjeier ut omkring. Så det er tvei rujtjer. Det er tvei rujtjer. Og her det møtes det ikke, her ikke samarbeid. Det lærer ikke våpen fra hver nøren. Det er i anstøv. Ljøs og myrskur møtes det ikke, her ikke samljøv. Som Øystein sa det 6 sier. Kristus og Belial har en samklang. Det er ikke samljøv mellom ljøs og myrskur, og ikke samfella. Ikke samfella. Og her ble Jesus akkardet for å gjøre under vi Beelzebub, høvdinga henne etlo andana. Men han har akkurat rikket ut og en etla anda. Og tog sier han, hvis han gjør det til Satan, så var Satan strøy ved seg sjálvan, og så kunne altså rikket ikke standast. Tog var det sjálvan det ved Guds anda og Guds fingre at han gjør det til. Ja, det som grunnen til at jeg leser at her til å vise der hvordan verilig disse tingene er, og at det er tvei rujtjer, og til her var ikke vi kvart annet gjerra. Du må standa i øren, du stender bare i øren. Og du arbeider bare for i anna. Men du må gjøre opp og være pure avklara av hver du stender og hva du arbeider for det. Og ropa der og knuppa der, og være edru og suttjande. Og ikke lette Satan snuita det vid Narnia, som tvungen lesten av ikke hekson. Og så viser det til for i bøtten inn i kjeldene. Men man var også så gautrykk, og det ble også selt nere i vidan. 40 days of purpose, eller hva det er. Og nå han medveren i det, blev en talsmedver for Kristland. En totaler vittløyer og fastløyer av en dimensjon. Rick Warren. Men til fotlo pladask for tog jeg det kan han ikke. Det er avkritisk og gautrykven. Drøtjen. Og det nekka som Jesus sier vi skulle være og sørste tog, og ikke bli vittløyd, så det å være edru, og vætjen, og passe på hatta, svika profeter, svika Kristusar, falsklærere, og ditten, datten. Så de tryggvande i fargen, de som tryggvande i fargen, de trenger ikke til å vakna. Og de som har fyllt tog fastlærerne at Jesus døg i andale og ble gjørt til en demon i helvete, de kunne vende om.
Du kan vende om og avse til falsklærerne, og bli fyllt vi heilig andan steg for djevlar. Hvis en næke en lærer av ytlen anton, så det det. En så blasfemisk lærer som legger at træt evangelien. Evangeliet at Kristus døye for synder okkara samsvarende skriftene, at han var griven, og at han røys opp etter 3 dager samsvarende skriftene. Hvert hendte som han var nere i deirøyge, eller i paradiset. Ikke deirøyge, men paradiset. Han prætika i fyrtom anden som var i varvarslo her. Han var ikke i elde og brentest. Han døy ikke andalige. Han løy deian og i kjøtenen. Han løy for i okken i kjøtenen. Han kjøpte okken hvis den dyra bare blaue. Han døy, ja, altså, men hver døy? Kjøtet døy. Og det var med han hekka krossen at god fær ikke kunne hitje på han, til å ta på okra sindelag då han. Og her løy han og ble straffar for okken, så døy han. Og han sa sval og ande for inn i hjertet gjerreren her. Og her prætika han for i anden som var varvarslo. 4 Peter 3. Og ta han røys opp at ta hei han vissar liklar deians og helvetes. Kvoi? Han var gynnsjen under deian, og liklar helvetes til han fyrir ut her rommet. Men i gamla testamentet var her rommet alltid 2. Helvete og paradis, her som salen er fra de høyla fra gamla testamentet, var gømt der, inntil Jesus har gjort fullkomna sottarger, og han røys opp, ta han til vissar til himmels. De kunne ikke fære bøynt opp, til Jesus har ikke gjort rønnsan enn. Nå tar han hever gjort det, vi som nå er i Kristi, vi fære bøynt opp etter. Men de var ikke i purgatory, og skjærseld, det er en katolsk falslæra, som bare finnes i apokryfen, som ikke er Guds ord. Og aldri noe verda. Det var sett i middelen gamla testamentet i Nudja og i King James, i første prenting av King James. Her stod, her enda profetane. Og titelsøyene stod, bøker hins gamla testamentet, så stod det her, så stod apokryfiske bøkene her, og så stod Nudja testamentet. Det vil si apokryfiske bøkene var parster av første gamla testamentet i etla Nudja. Det var kordar i middelen her som søvelig tilfær hva hendte Israels falske fra år 500 fyrir Krist inntil Jesus kom, inntil Johannes døyparen byrja prætika, som søvelig tilfær. Ikke uiblåsta bøker, to lærer av ikke urtøymon, hverst i åt eller annet, og ter lærer nemlig gant, bøn fyrir dem deio, og skjerselt. Og det er alt falslæra. Falslæra til katolske kyrkjene, til at hon teker apokryfiske bøkene som uiblåstar. Hva det ikke er jo. 17 Timotheus 4:4. Jeg avlegger ter tog framme for gode, og Herren Jesus Kristi, hver døma skal hinna livande og hinna deio vid byrstingssøyna og kongadømmesøyt. Prætika året, veru klarstøvu, og i tøy og utanfyr tøy, og i tøy og av tøy. Og i retta sett, harsta, formena vi atlar lengme og godslær. Hvor gjør det? Og i retta sett, harsta, formena, hvor gjør det i det? Gjør nekra pastorer til i fargen? Jeg har sørst og 8 årene støtt meg av såkallet en tryggvande person, at han har såkallet en tryggvande person, bei i Ebenezer, i Klaksvik, Philadelphia og i Havn, og ja, her alle stedet her, som har fragt i verslion death metal musikk, Metallica og så
Alltså tar komma till tar komma ja, vad ska man säga? Man har vi kommer att lusta efter alltså, och man spyr kvar lustar där till. Metallica. Och så grävlar där som inte antar. Och damata. Och till sataniska musiker när man trycker man gör det röstne. Hatta får jag inte gänga upp. Hatta har vi inte finnit gänga upp och i näg herrans har. Du kan inte vara en stark och sigrande kristen och effektiv kristen. Och på andra måten. Og hatta til så skal du kallast omvendigar. Jeg prøver at her i min unge åren, ta I vær cirka 28 år, ta rundt seg alt slukt opp. Jeg fylte halv en annan svartan skrellepåse av bøkene og filmen og alle tilfære, og at det her, ikke, ja, omkring film, jo kanskje okkur, men fløver, særlig fløver. Einar rikva, jeg korte alle verslige fløver og skrell. Og kjøpe det smør. Simpelt hen. Tid som kallar det tryggvande som har Harry Potter filmer eller bøker, eller Narnia filmer eller bøker, eller Lord of the Rings, de skulle kallas til omvendigar, og de skulle innsøke til at tid og jeg får brenna det, lukket som de gjør det I Efesus til å vende om. De skulle vende om og brenne til grafanaskap. Og leva som det sømmese tryggvande heila om falskje. Prætika året veru klarstøv og I tøy, utanfor tøy, og retta sett harsta formena vi allar lenk med og godslæro. Formena vi allar lenk med og godslæro. Til å lære Guds år hva det rett, ut fra Guds år. Ikke bare øynepunktet, men viser at alt Guds år lærer om et avvist evne. Det det som sier de gjør I nå. Røyne av viser der hva Guds år lærer I Gamla Testamentet og Nudja, om det okkulta og gandakallar og alt det her. Og viser der til at det ikke gode toknande. Så er det som Gud sier vil anstikt og Gud sier han skal skjere en slukkan av fra sin falskjusord, og Thomas kommer enda ut I Nytta Testamentet, og man ser det samme. Så det en vel etableret godslærer som vi da tenker med det. Så tar vi lesa Gamla Testamentet, leser vi det Mosebøkene til dømes, så det ting her som vi kommer Israel og levitiske prestatjenestene og I tabernaklen og templen. Det sånn at det ikke bøynes vi kommer til okkon, men det kan ha en bøylatlig mersking. Det kan ha en andlig antutning, det kan lære okkon okkurst. Hvis vi då tøya det og leta det opp, og gjeva det og vise dess rett antutning. Men det Guds egne munner sier til at heter anstikt for honom, og til en klar bibelsk lære, så du, hver ting skal standa fast etter munnen av 2 eller 3 vittnen, skal hver søk standa fast. Og til sånn når man gjør til man løyder etter Guds lærerne og I Guds åre. Det stendet fast at God I hava ikke gant. Det kan du lese I Åpenberingen 20, at han har det. Men hør her. Næsta vers her. Til at han tøy vil komme, tøy vil jeg ikke uthalda heilnæma godslæro. Det vil si, ikke uthalda, det vil si, ikke orska. Heilnæma, det vil si, at det røttu, sunnu, læruna. Orska det ikke. Ikke tala til her, hvis du talar på handa, så mister du falskje. Og så mister du alla pengarna her. Og så mister du populariteten. Så for heldur kittla euro. Det det som gong fyrir seg det. Men etter sunnen egnu listun skulle der helpa til sin sjåls fra lærarar. Der skulle helpa til sin sjåls fra lærarar. Hevande skriande euro. Det skriar her. Kom og skriar meg akkurat. Ja, det akkurat her det skriar. Det vil si, jeg vil høre akkurat det her. Kom og fortell meg akkurat det som jeg vil høre. Så, ja, det var godt. Det domte mer. Jeg kvet, oi, det det som damer det. Kjøte.
Ta du høyre Guds år, og ta vi rett til alle, ta det øyelig ofte ting som det ikke damer. Ta det Guds ante. Ta det sannløgjen som virkar og utfordrar det. Utfordrar det. Så stender vi her. Og tar skulle venda bort sin i øyro fra sannløygan og skulle være venter et fablun. Tar skulle venda, ikke orska langer høyland på Guds læro, så skulle det tekka seg lærere i høypa tale som kittla der. Forteller dem akkurat det som de ville høre. Og tar skulle venda sin i øyro fra sannløygan. Ikke stand her og tala Bibelen for kraftot. Nei, fortell dere noen søver. Lett deg relatera til Bibelen av sintor, men ikke for nek, vi orsker det ikke. Hva det så? Så det annet hver slett ikke tryggvande, etla pinkobaden i Kristi, som bare tåler mjölk. Jeg vil utfordre det til å komme vågjere, og eta kjøtt, og bli vaksen. Det har vært ikke vi stande i 4 minutter og litt hender og synge sanger og mossa og alt det der, føler det så, til en religiøs akt må det nekka annet det. Hvis det substansen ut i høyla, at det bare stender og synker, god er slett ikke bruk for din sanger, hvis du ikke kan leva rett og gjøre og leva så som det har honom. Og elska det som han elskar, og ha anstig for det som han har anstig for det, og ikke for etter tog. Hvis du stundar og tror det som god sier være anstidgeligt og av myskenen og av Satan som han slett ikke har, og du hever hona og tog. Så det egentlig iva samt ut der hver du for en menneske. Om du så Guds baden iver høver eller ikke, hold det ærligt. Så det åpenberingen. Det at her det stendur at utanfor lignarar og gandakallar og alt det. Det har vi ikke funnet fram. Hvor finner ikke det på en av veien, det vet jeg ikke. Det åpenberingen 21, fra vers 6. Han som ivervinner skal arva atlar loter, og jeg vil være god hansara, og han skal være sonur moin. Men hinn øttafotlo og vantryggvande. Vantryggvande. Øttafotlo. Så er det til, hvis du øttast mennesker mer enn god, så gjør du det under det som flertallet sier, og øttast ikke det som god sier. Det er ikke rett. Du stender rett av søgnsøy, hinn øttafotlo og vantryggvande. At du øttast mennesker mer enn god til, tror jeg at du vantryggvande. Varst du tryggvande og øttast god, så du ikke øttast mennesker. Men hinn øttafotlo og vantryggvande, og hinn anstidgelige, og myrarar, og hårkallar, og gandakallar, og avgoda dorskarar, og atler lignarar, skulle hava lotsøyn og skjeggvinnun som brenner vi eldi og svavle som en annar degin. Gakk ikkje at han Adamon, fylg ikkje gandakallon, øttast ikkje mennesker more enn god, vær ikkje vantryggvande. Fylg Herren Jesus Kristi av sonnen, elska han, kom omveis Golgata. Vi vaska av hans blau av sonnen.
og vi endurnudjar, vi endurfødder, vaskavur. Det underfullt det. Titus 3 fra vers 4. Men etter at gøska og kærløgje Guds frelsara vårs med vis månen bestist, ikkje av rattvuses verskun som vi tava gjørst, men samsverande visun av miskunn han frelst i okkun. Vi tvajingene av endurføying og endurnudjan av halkandanon. Tvajingene av endurføying. Dahl sier tvajingene av, han tåsar om okkur bæ her, og det var en tvista til at merkja til at dåperen skal være det som vaskar. Det er satanisk falslæra. Det er endurføyingen som vaskar det. Ta i du velja bløyver endurfødder, frelstur, ta ver du 2 år. En vi tvajingen av endurføying, og endurnudjan av halkandan. Det er han som endurnudja til anda, endurnudja til innre menneska. Men så skal du fylke honom. Det er trångt postur, det er trångt til mjavur vever som fører til lufs. Matteus 6:13. Genge til innom i trånga posture, til at vurter posture, og brøyer veveren som løyer til undergangs, og mangt til være seg som geng innom til. Til at trångt posture, og mjavur veveren som løyer til lufs, og fa til være som finner han. Finn to han. Kvann? Ta mjøa veien og ta trånga postre som fører til lufs. Jesus sier at han er postre. Johannes. Johannes. Her sier han en lærestande at er dittnar. Ikke at du finner det for det her på nu. Men han sier at er dittnar. Om nekker mer og gen gin. Og han sier så i 14:6, Jesus sier vi han er veveren sannløgjen og løyve. Ungen mever kommer et feien utan vi mer. Og Jesus er dittnar, og han er veveren. Til han, ikke Aslan, eller Lucy, eller nekkar annar devel. Aslan, hvis det er leivan og Narnia, så er det at han leivan som gonger og leider etter hver han kan gløypa. Og er du våren bergtidgen av Narnia og dama til, så har han gløpt det. Så er det kommet under okkulta krefter, som viten er selv der, og tar som reka vitan skulle kallas til omvendingar, tar kladdar der er. Anga respekt for disse skrantlen, ikke en jaja. Det er ikke synd jeg sånn, jeg helger det ikke, jeg tar ikke vel om det, eller neka som helst. Johannes 12:9. Jeg er dittnar om nekkar med vår genge inn, han skal være frelstur. Og han skal genge inn og ut og finne bøyte. Det vil si dagliga liva, pressa seg inn og fære utatur og eta fra Jesus, eta manna fra honom, halleluja. Jesus er dittnar, han er veveren sannløgjen løyve. Det trånga postur er til at du måst eimøgja det.
Du måst avklæjast. Det er ikke av her, det er ikke av tunne rettvisesverskon som vi løser her tja Titus troi i Janne. Men av sånne nøye og sånne miskun, han endefødde jokkun, eller flest jokkun. Men samsvarande vi sånne miskun, han frelste jokkun, ja. Samsvarande vi sånne miskun, han frelste jokkun. Vi tvøyingen av endurføying, til endurføyingen sjálv som tvåar. Ikke nekka vatten bæ. Det er så dundrand for kjerst. Og det er ikke nekka sakramentet til. Anki øyde sakramentet, og i Guds årabøk. Og i Guds bøk øyder daubor og herrens bor til øyder bare forskrifter. Og hva er en forskrift? Jo, det er en ordninger om hva vi har gjøre, ta vi er sammen til å minnast det som Jesus gjør det. Det er en utbøyting av nøkron fra gode, via en spesiell heilig handling. At det er satanisk fastlærer til folkekirkene. Så mye for de lutherske kyrkjene. Men er lutheranere, bliv en bibeltryggvande. Hva var Luther? Han var en maver som sa ting i skriftene. Hvor skal du bytja av Luther? Er lutherska kyrkjan nekka bytja av det? Hun har underskrivet et konkordat ved Pavakirkene langt i 92 om til at reformasjonen man ser borste fra tog. Tog drevet det atter til Rom, og i lutherske kyrkjene. Vi er to limer og Jesu Kristi kyrkjo. Og vi lærte av hans åre. Hvor skal det være Luther som middelmann og middelen til god? Jeg har bare en middelmann middelen meg god. Det er så god som en god feir. Og det er Jesus Kristus. Han er min øyneste middelgång med over. Og er nemlig prestur sjálvur. Det sier også Guds ord. Så jeg undergjever meg angan prest, hvis jeg ikke er en prest. Skrubb av der, hvis du er prester. Luther, jeg eier bøker vi Luther, uslenska bøker, kjett meg tvær tjukkar, eller fikk tvær tjukkar uslenska bøker vi skriften og talen til Luther. Lukka som et urvel av det beste som han skriver i. Og jeg vil ha bergtidsen av Luther, og nekva det som han gjør og stod for ville tilåkna meg. Men jeg først fyllt ikke honom. Eller undergjeva med han. Jeg vil øvrig. Og jeg har bare 2 år og ser vi alle lutherske kyrkjene som man i Danmark og Færøyene, Tyskalandet og alle stedene. Det venden seg om. Det er frafallende klottar. Jeg stod ikke på lutherske kyrkjene. Ja. Ja. Ja, hikk. 4. Peter 2. La meg lese her, det er så øyla godt. 4. Peter 2, hvers vegna, leggjande til viks atlan illvilja, og alt fals og heklarøyer, og øvendaner og atlar illmelaner, som nøyfødd pinkebøten. Tra i hina falsleis og mjölk årsins, at de med å vaksa herav. Her ser Berg Dahl og Viktor, at vi skulle tra i hina falsleis og mjölk årsins, at vi kunne veksa til frelso. Piss og papoir. Ongen veksur til frelso. Man blir kallavur, og så annarkort teker man med det, eller ikke teker man med det, så blir man frelstor, ta skal man bli døptor i vattnet, så man utvarses handling og vittnesbord for begge falskje og andahøymenen, at nå tætje min kross opp, jeg vil ikke Jesus, nå geng jeg inn at han smeller veien, nå identifiserer jeg meg vi
Han, Lukas som han identifiserar sig vi med, tar han hekk nækken og blåande av krossen. Lukas lois vil jeg djeva meg til hans her, jeg tar ikke møte i hånden. Halleluja. Nei, vi skulle tro innan fastlös og mjölk årsins som nøyfødt pinkobaten, sier du. Hva er det nøyfødte her? Til det nøyfødte pinkobaten, til det nøylige endurfødte mennesker som skal tro at få mjölk, vi tar så om til Johanne. At ikke være vaksen, bare få mjölk. Ja, tid som er bergtidsen av Narnia og sånt, tid er ikke en gang kommet for å bo i til nøyomvendt og i Efesus, som første dagen det vendte om brentesunder og kulte bøker. Og tid av tids der innatter. Så annakvart hadde et angant frelst, etter det frafallen. Tid som var Narnia, Lord of the Rings og Harry Potter, bøker eller filmer standande inn i dikar husen. De skulle kallas til omvendingar, og jeg høyde at de kunne om å brenne det og i kvöld og falle av knæ og be Jesus om fyrirgjeving. At du skulle ha vært så bort og blind til å være vittløyd av Satan og C.S. Lewis og bøkhandelen Vitan og Ronavik under Paula Jakobsen som også skal kallas til omvendingar. En slåskur klottet du erst og atlur. Smiley face, Joel Osteen, drumpur, money, money, money. Skrampull. Så veri at det var smakket at Herren nøysamur. Til hvers kommande, som et av en livande støyne, vurst vreka av mannen, men utvalder av gode og dyrabærer. Tidøysene som lovlige støyner, vera bygder opp av et andlet hus, av et høylagt prestadømme. Høylagt prestadømme. Vi da prestadømme, så vi prestar hver sin leie. Og det sier åpenberingen 8. Han gjør seg til kongar og prestar under gode. Tja gode. Så vi er kongar og prestar og i andan. Det vil si at vi da myndeløyga og vi kan utføre andlige tjeneste og i gode og under gode. Det er ikke ved å selge Narnia. Så gjør man tjeneste for Satan. Og man kan ikke tjene for min herren. Andre kan tjene for min herren. Det sier Jesus om mammon. Og det er det som de fylkja. Det er lufsens år drumpar. Og et høylagt prestadømme er at offra opp andlig slateroffer, gautekjelig tja gode vid Jesus Kristi. Hvers vegna òsne til innehildi i skriftene, så jeg lette i Sion og en ealhitten støyn, utvaldan, dyrabæran, og han som tror av han skal ikke være til skammar. Halleluja. Her i bever til falsk i fargen, at jeg må takka tingene i alvara, at jeg må vakna til rattvises, vakna til alvara, og røynsa seg og gjøre seg klar, og være edru, og bidde om å smyrja salvo at det er eio, at skølen må fara av, til må suttja hva er av ter, og hva er av Satan, selv om det kommer i Jesu navnet, men det gjør Satan jo. Det gjør svika profeter, og svika Kristus her, det kommer jo i tøyne navnet. Men be om at folk må du suttja, at kjenne seg fra ølve, og blekka ølvene ut, og ikke seie. Det ber om, Herre. Jeg ber om å rønsa til folk, jeg ber om å gjøre det klar til enda tøyna, til trångtena, og til det som stender for framman, det var ikke rett og kvett. Til det som verur, og at gjøre dem olje og lampen, Herre, og ber om at tøyt folk i fargen, at så mange som møvlet må være hygnar
Jomfrugvar som ikke bare hava olje av lampene, men som hava kannu vi eika olje, som gjør seg avmerk. Ikke bare lese alt skrambol, Kenneth Hagen og Joel Osteen og Joyce Meyer skrambol, og skrambol fra Kenneth Dobland og alt annet satans bras oppur helvete, men lesa du dår. Ja, her sier tingene akkurat som det er. Akkurat som det er. De som leser andres bøker vi Kenneth og Gloria Copeland kunne brenna til sammen vi Narnia og Lord of the Rings og alt annet satans brass. At det er andaligt. Ja, andaligt er at man hadde hatt det falskt. Det gonger bare ut på at jeg vet ikke hva det er det gonger ut på. Men tog en egen sikning, min egen sikning, min. At det lojtjist ikke en gammaldags rattare andagsbøk fra Visløf eller et eller annet. Kraft av nudgen, et eller annet sår som jeg leste, og jeg var nøyfrelster. Det var avbalansera og lærte og en ratta lærer. Hvordan jeg kan leva som Gud vil. Ikke hvordan jeg skal et eller annet bliva. Så hatt det lujtjist tog som hekser og kulta gjerra. Det å bruka onkra kraft til sin egna firmon. Og det er det som Copeland og Austin og Meyer gjerra. Det å læra folk at hvordan de kunne mjölka og få som allermest til sin egna firmon. Spyrst du med, så hatt det svigarbrøytar. Iver øyna strøy på. Krefle dollar øysene. Og hatt er øysene bøker og ting og filmer som i øysene brente. Saman vi versligen plat og alt skal jeg valde bæra det som jeg visste var det som jeg kjente, det som god ordentlig visste meg. Så jeg har et høylagt sterkt møte ved god. Som rønt seg ting ut. Her er for å taka tingene i alvara. Og det skal være min avhøydan til alt tekken til at tætje tingene i alvara. Veri hitjen. Hva er det å være hitjen? Veri edru. Det er det som Jesus sier atter og atter i Matteus 24. Matteus 24 og 42 til dømes. Vætje tøy. Du er det vita ikke hva en tøy med herre til grad kjemur. 44. Men vere tid tøy øysene til røyar. Vi klarer. Du er det en slukken tøy med som ikke halta kjemur menneskesånderen. Og så kjemur det til luknelse om ter tøtje modjanar. Ter tøtje jomfrikvanar. Der savna og allar til at løy ut. Men 5 hadde vært hignar medan der konto er gøyma eika. Og der finner det så å brenne at og der får inn. Men hinar, der avhigno, der hadde ikke eika olje. Og kunne ikke få det brenne ta i avstøv og være så utanfyrir. Før så benka på og herren sier at han kjente der ikke. Og der slopp seg inn. Takk tingene og i alvara. Matteus 24. Til at han skulle rysa falske kristar og falske profetar
og skulle sønne mykje tekjen og under. Så mykje at om det var gjørligt, at han skulle vidløya sjálvast og hinnar utvaldu. Det er ikke her vi sagt at all under fra de ytla til slett her gjøre. Det var ikke øyne for. Men Jesus sier at dette skulle hente. Så i sørste tog er det så. Er sjalt sommer som gang gjøre under falskir. Tar svika profeter. Ja, men det måste døme fra at ta lærer. Lærer der til at Jesus døg antallega og ble punter i helvete og gjør seg demoner og måtte vekkjast opp og være den første som ble endefødder nere i helvete. Så hadde lagt av trætt evangelien, det hadde sagt omkastan. Hva hadde hadde en annan ante, hadde en annan gledebådskaper, hadde en annan Jesus. Hadde en annan Jesus, hadde en annan gledebådskaper, en annan Jesus, og vi tog fyllt en annan ante. Så det kunne vente og det er sjálvandi kærleika sagt, det er det som innskyldt for øyne på en. Men respekt for oss nær, jeg vil ansikt for oss. Og frukten er bare pengalskur. Jeg har åpnet believers voice of victory. Ble og jøknen, og jeg har sett det. Det er evigskrift grøyn, atna grøyn, om pengar. Det er logist ikke Peter, eller Paulus, eller Jesus, eller Nødja Testament, eller nekka som helst. Det er logist okkultismo. Så det som fyllt jeg tar om til for å kalle det omvendigar, men jeg vil helst ikke ha det kunne fyllt jeg mer, jeg kan faktisk halde det lengt fra mer øyne. Velkommen å prate om min sånn nekka. Men jeg kommer ikke rennende at han tikkun, det er ikke å si meg. Jeg har ikke lære fra tikkun. Jeg kjenner ikke fastlærer innanfra, og jeg vil vreka henne. Totalt. Gjør så vel.